Mamma har plassert meg nederst ved bordet sammen med lillebrors tvillinger. Så derfor koker hjernen min akkurat nå, og straks kommer jeg til å si noe som får store konsekvenser både for meg og en del andre. Jeg har fått meg kjæreste. Shit. Hæ? Wow. Kan du snart komme på besøk? Du kan ta med deg hjemme. Så der satt jeg. Så jævlig sjakkmatt. Løy for din kjæreste. Ja. Da må du få din kjæreste. På 24 dager. På 24 dager. Jeg skal hjelpe deg. Det er piece of cake. Love match. Du har det. Nei. Vi skal oppgradere love life-situasjonen her. Det her. Smil. Sammentreff, altså. Ja. Johannes og Johannes. Ja. Det står her at du 29 år. Fordi du litt lik mamma. Altså, jeg forstår ikke. Jeg har vært på så mange dates. Og disse gutta, de snakker jo ikke med meg. De lytter jo ingenting. Du må ikke være så hårdig til å dømme min. Ja. Du skal leve det liv du selv ønsker. Du skal ikke leve det liv som andre forteller deg du skal gjøre. Vi får se om det kommer en etterpå, da. Jeg ikke jomfru, for å si det sånn. Jeg hadde sex med en drage senest i går, faktisk. Så, ja.